Hei, jeg heter Ida Marie Hansen, og jeg kommer fra Norske Kvinners Sanitetsforening. Sanitetskvinne er Norges største kvinneorganisasjon, og vi har en kampanje mot voldtekt som heter Ja betyr ja. Det er sånn at hvis du har sex med noen uten å forsikre deg om at den andre faktisk er med på det, ja, da risikerer du altså å bli anmeldt for voldtekt. Men derimot, hvis den andre sier et klart og tydelig ja, både verbalt og kroppslig, ja, da har du fått det nødvendige samtykke som er så viktig. I dette foredraget så skal jeg fortelle dere mer om hva en voldtekt er, og hvordan du kan få dette viktige samtykket til sex. Vi skal starte med å se en film. Denne filmen er basert på en sann historie, gjenfortalt av en skuespiller. Og mens dere ser denne filmen, så ønsker jeg at dere skal tenke gjennom hvorvidt Frida blir utsatt for en voldtekt eller ikke, og hvorfor. Jeg hadde nettopp fylt 16. Jeg hadde falsk legitimasjon. Jeg og en venninne hadde møtt to menn på en bar. De var kanskje 8 år eldre enn oss. Vi ble med hjem til han ene på nach. De to mennene konkurrerte om hvem som kunne komme til saken først. Han som satt ved siden av meg i sofaen, vant. Han spurte om vi skulle gå inn på soverommet og legge oss. Jeg var trøtt og full, og det virket som en god idé. Jeg sa jeg ville sove. Jeg la meg med alle klærne på. Han vred meg rundt og kysset meg. Jeg husker ikke hva jeg tenkte da han dro av meg buksa. Kanskje tenkte jeg ikke. Jeg kjente at alkoholen hadde gjort meg slapp, nesten ubevegelig. Det neste jeg så var en naken manns kropp. Jeg smugkikket på penisen. Men jeg ville bare se. Jeg ville at det skulle gå langsomt, og at han skulle ta seg tid. Han reiste seg halvveis opp i sengen og nærmest tvang meg til å suge han. Jeg så meg selv utenifra. Det var en stusslig scene. Jeg hadde aldri sugd noen før, og jeg likte det ikke. Jeg stoppet og gjentok at jeg var trøtt. Jeg snudde meg rundt, og merkelig nok sovnet jeg. Med et rykk våknet jeg. Penisen hans var inni meg. Kunne han ikke se at kroppen min var død? Neiet vokste i munnen min. Vær så snill. Stopp. Endelig ga han seg. Han sa unnskyld. Jeg var bare så deilig at han ikke kunne la være. Jeg tok på meg jakka og pakket sammen tingene mine. Han skrev opp telefonnummeret sitt. Ga meg lappen. Trodde han at jeg kom til å ringe han? Da jeg kom hjem, dusjet jeg. Jeg ville fjerne kroppsavtrykkene. Hver gang jeg lukket øynene, så jeg hendelsen på nytt. Spilte de samme scenene fra start til slutt. Jeg følte aldri et snev av skyld. Mannen fra baren respekterte meg ikke. Det burde han ha gjort. Ble Frida i filmen vi nettopp så utsatt for en voldtekt? Før jeg skal gi dere konklusjonen, så ønsker jeg å gå gjennom 4 aktuelle spørsmål i den sammenheng. Det første spørsmålet, var det frivillig? Ja, det var frivillig for Frida å bli med hjem på nachspiel. Og ja, det var frivillig for Frida å bli med mannen inn på soverommet. Men det var ikke frivillig å suge han. Og det var ikke frivillig å ha samleie med han.
Det neste spørsmålet. Hvordan kunne mannen fra baren vite om Frida hadde lyst på sex med han? Mannen kunne ikke vite hverken om Frida hadde lyst på sex med han, eller lyst til å suge han, for han spurte ikke. Dessuten, Frida var veldig full. Og da er hun ikke i stand til å gi et aktivt samtykke, og med det så mener jeg sin tillatelse til å ha sex. For å gjøre saken enda verre, så sovner Frida, og mens hun sover, så starter mannen å ha et samleie med henne. En person som sover kan ikke gi sin tillatelse til sex. Det tredje spørsmålet. Spiller det noen rolle om hun ble med mannen frivillig hjem fra byen? Å bli med noen hjem fra byen er ikke det samme som å si ja til sex. Man har sagt ja til å bli med hjem, kanskje på et nachspiel, og det er det. Det kan jo være at Frida og mannen hadde avtalt å dra hjem for å ha sex. Det vet vi ikke noe om, for det sies det ikke noe om på filmen. Men dersom det var tilfellet, så er det likevel lov å ombestemme seg. Man kan når som helst trekke tilbake et samtykke til sex. Med andre ord, den som har lyst på sex, må forsikre seg om at den andre fortsatt har lyst på sex etter at de har kommet hjem fra byen. Det fjerde og siste spørsmålet. Spiller det noen rolle at Frida hadde vist falsk legg for å komme inn på baren? Det at Frida gjør noe ulovlig, det vil si hun brukte falsk legg for å komme inn på baren, og hun drakk alkohol selv om hun er mindreårig, det fritar ikke mannen for noe skyld i det som skjer senere. Ble Frida i filmen vi nettopp så voldtatt? Svaret på det er ja, dette er en voldtekt. Frida sov nemlig da samleie fant sted. Og ifølge loven så straffes den som skaffer seg seksuell omgang med en person som er bevisstløs. Og det å være bevisstløs, det omfatter også personer som sover. Nå tenker kanskje dere at dette med voldtekt, det angår jo ikke dere. I vårt ellers så likestilte land, så er det sånn at 1 av 10 norske jenter og kvinner opplever å bli voldtatt i løpet av livet. Halvparten av de voldtektene skjer før jenta har fylt 18 år. Tenk dere en normal skoleklasse på mellom 20 og 30 elever, hvor det er ca. halvparten av hvert kjønn. I snitt så vil 1 av jentene i den klassen oppleve en voldtekt i løpet av livet. Og videre så er det sånn at 1 av 100 gutter og menn opplever å bli voldtatt i løpet av livet. Og hva slags type voldtekter er det snakk om? Mange, meg selv inkludert, synes det er ubehagelig å gå hjem alene midt på natta, nettopp fordi vi er redde for å bli overfalt og voldtatt. Men det er ikke de såkalte overfallsvoldtektene det er flest av i Norge. De voldtektene som skjer oftest er festvoldtektene. Av alle anmeldte voldtekter til politiet, så utgjør festvoldtektene hele 44%, mens overfallsvoldtektene utgjør kun 5%. Og det jeg ønsker at dere skal bite dere merke i når det gjelder festvoldtektene, er at både gjerningsperson og fornærmede gjerne er veldig unge, det vil si de er under 25 år. I tillegg så er de ofte ruset når overgrepet finner sted. I tillegg så har de ofte en relasjon, det vil si at de kjenner hverandre fra før. De kan være naboer, skolekamerater eller bekjente på andre måter. Hva sier så norsk lov om voldtekt? Jo, med fengsel inntil 10 år straffes den som A. skaffer seg seksuell omgang ved vold eller truende atferd. Seksuell omgang, det er mer enn kun samleie. Det kan også være onanering. Og truende atferd, det er ikke begrenset til trusler om fysisk vold. Det kan være trusler om å få sparken, eller det kan være at noen truer deg med å offentliggjøre nakenbilder av deg. Videre, med fengsel inntil 10 år straffes den som B. har seksuell omgang med noen som er bevisstløs, eller av andre grunner ute av stand til å motsette seg handlingen. Å være bevisstløs, det så vi et eksempel på i Frida-filmen. Det kan altså være personer som sover.
Ute av stand til å motsette seg handlingen, det kan være ulike ting. Det kan være at man er psykisk ute av stand. Det kan være at man er utmattet. Eller det kan være at man er veldig ruspåvirket. Til slutt. Med fengsel inntil 10 år straffes den som C. Ved vold eller truende atferd får noen til å ha seksuell omgang med en annen, eller til å utføre handlinger som svarer til seksuell omgang med seg selv. Det kan altså være voldtekt hvis man tvinger andre til å utføre seksuelle handlinger med seg selv. Jeg tror ingen av dere som ser på dette drar ut på fest for å voldta noen. Men det er sånn at hvis du har sex med noen uten å forsikre deg om at den andre personen faktisk er med på det, så risikerer du altså å bli anmeldt for en voldtekt. Ja betyr ja-kampanjen til sanitetskvinnene fokuserer på viktigheten av samtykke til sex. Og nå skal jeg utdype hva jeg mener med det. Hvis du spør en annen, vil du ha sex med meg? Og den andre svarer, ja, klart og tydelig, både verbalt og med kroppsspråket, ja, da er det ikke noe problem. Men hvis du spør en annen, vil du ha sex med meg? Og den andre svarer, nei, da skal du respektere det og finne på noe annet. Du skal ikke tenke at den personen bare prøver å spille kostbar. Og så kan det være sånn at du spør, vil du ha sex med meg? Og så får du ikke noe svar, og da skal du være veldig obs. For det er nemlig en rekke grunner til at du ikke får et nei. Og to av de grunnene skal jeg gi til deg nå. Den ene grunnen kan være at personen enten er veldig beruset, eller ligger og sover. Da kan ikke den personen gi sitt samtykke til sex. Akkurat det så vi et eksempel på i Frida-filmen i stad. Den andre grunnen er at veldig mange personer som opplever et seksuelt overgrep, de kommer i et såkalt frysmodus. Det vil si at kroppen deres blir nærmest paralysert. De tenker at de har lyst til å rope nei, kanskje klore, skrike, eller på annen måte gjøre motstand sånn at de kan komme seg løs. Men det som skjer er at kroppen responderer ikke på de ordrene som hjernen gir. Og dermed så ender de opp med å ikke gjøre noen ting. Det er veldig viktig for dere å være klar over at kan skje. Jeg skal avslutte dette foredraget med å vise dere en siste film. Denne filmen er, i likhet med Frida-filmen, basert på en sann historie, gjenfortalt av en skuespiller. Kan min første gang teknisk sett beskrives som en voldtekt? Jeg hadde crushet på en jente i noen uker, og vi hadde snakket på nett i rundt 2 måneder. Og det var tredje gangen vi var sammen. Hun kom ganske sent for å se på en tv-serie, så det lå kanskje noe i kortene. Men det var ikke tydelig at noen ting kommer til å skje. Senere fant jeg ut at hun ikke ville at noe skulle skje den kvelden. Vi lå og koste oss og så på serien. Og jeg kilte henne på magen og jobbet meg nedover mot trusa. Det tok meg litt tid før jeg kom under trusa, men da stoppet det meg. Jeg prøvde flere ganger, men det ble bare en sånn køddegreie. Vi bare lo av det. Men hun fjernet hånda mi hver gang. Vi kyssa litt, men det ble ikke noe mer enn det. Og så skulle vi legge oss. I samme seng. Jeg hadde kanskje løyet om at vi ikke hadde et gjesterom, men hun sa det var greit. Og når vi skrudde av lyset, da skjedde det noe. Vi begynte å kysse. Og jeg prøvde igjen å manøvrere hånda ned mot trusa. Og denne gangen så stoppet hun meg ikke. Så jeg fortsatte. Til god respons, hvis jeg husker riktig. Og til slutt så reiste jeg meg opp og tok på kondomet. Men det var da hun sa det. Dette er ikke greit, ass. Jeg tror jeg bare lo litt av det og spurte om hun var klar. Jeg fikk ikke noe svar, men den kvelden så lå vi sammen. Det slo meg ikke umiddelbart. Det er ganske sykt å tenke på at det som skjedde den kvelden faktisk kan beskrives som en voldtekt. Hun sa ikke nei, hun sa heller ikke ja. Så jeg var heldig.
Hvis hun hadde angret skikkelig, så kunne hun ha anmeldt saken. Og det er ganske sykt å tenke på. Even i filmen vi nettopp så, innhentet ikke dette viktige samtykket til sex. Og det burde han ha gjort. Å mase seg til sex er ingen god idé, og det håper jeg dere tar med dere videre. Det å sette grenser for seg selv, og ikke minst respektere andres grenser, det er det dette handler om. Skille mellom frivillig sex på den ene siden, og et overgrep på den andre siden, det går nettopp på dette. Det er bare et ja som betyr ja. Takk for meg.